Dos Santos. Duarte i midtforsvaret og Mendes på venstrebekken, og så Pedro Neto, som vi kjenner til fra Wolverhampton, som også får kaptein Medvedev, som vanlig ble klar. Spennende, Badalov og Husseinov som skal få det travelt i midtforsvaret, så får vi se om Gorbani og Emrelli. Og der vi i gang. Herlig. Fin ball inn her, over på venstrebeinet, havner til Bernardo Silva. Vil de ha nydelig ball her. Bernardo Silva blir tatt, men det rett på ball. Bra forsvarsspill. Det blir Asi her. Det på beinet der. Presser seg gjennom. Ronaldo der inne, prøver. Man går med Dialev, og så kommer avslutningen. Men den har han kontroll på, bokser den ut. Innlegget, åh, det ikke mye om å gjøre, lille meteren over målet. Ruben Neves prøver i bakrom. Ute til høyestolpe. Åh, det en fin passing inn til Ronaldo, strålende redning, men flagget oppe. Ronaldo. Åh, chipen inn. Det så lekkert. Det så nære på. Duarte kunne fått en fantastisk start på sin. Kan vi få noe her? Ut. Nå. Nå gjør det spark denne gangen. Svinger sin hatt en gang på Ronaldo. Martinho her, Ronaldo vinner selvsagt i lufta, men rett i Cancelo her. Prøver ut 40. Føler at de må komme litt rundt på kantene. Og så kommer det på første. Åh, det nære. Inn her, Ronaldo henger og henger, som han gjør. Bare han. Ut her, kan endelig goal komme, blåser den over. Cancelo. Og så glipper det i bakre dekket, de uheldige Aserbajdsjan. De har forsvart seg heroisk i hele omgangen. Magomedaljev, som har hatt en kjemperedning rett i forkant, og så skal han ut.